Det var godt vi reiste dit. Vi var på Svensson. Og syns dere, hvem er det som har hunder som er høyt oppi der? Og hun røyker opp hånden, vet du, og den er så deil. Så vi skjønner ingenting. Og hun har snakket om hele tiden hvor høy den bikkja er. Men den er ikke høy. Å, Gud, jeg er så glad at jeg klarte det. Ja, jeg greide ikke å få. Ja, jeg står. Å, Gud, jeg må åpne opp ned. Jeg var så stresset, vet du. Men han er ikke så kjent når det gjelder å få en ny utby og sånne ting. Ja. Ja, for hun tar ordentlig venstrekommando. Men jeg mener, noe han uroer ikke noe selv. Men de satt seg opp mot ham. Han må jo være litt grann svart. Ja, han er jo litt. Ja, ja, ja. Nei, vi må trene på tredjehjulet. Men det er klart, er han litt svart, så kan det være det. Men han kan jo komme seg, han kan jo bli bedre. Og du har blitt hørt. Ja, han er høy. Det er høy. Det kaller jeg høy, men det er ikke den kjøse kjøse. Nei. Åh, du lukket, du lukket. Ja, du klart ikke. Beep. Jeg har ikke noe beep, men... Det er bra at hun prøver. Det er det samme kunde som alle de andre. Ja. Men jeg er veldig fornøyd med 60 poeng. Ikke tenker du kunne være 60. De er litt tunge nå, de har blitt litt tunge. Men de peker hele tiden den veien, og da får jeg problemer med det. For jeg har ikke så mye dirigering på en fotradering. Ja, nå må jeg sende melding til alle disse, eller sånn. Det har gjerne vært to av de hundene jeg har fått. Hvor gammel?
Åja, nå begynner det med hele kroppen. Ja, men gjør jo det nå, når vi holder med den. Det er ikke så farlig, vi har snart vært. Ja. Å Gud, jeg hadde blitt redd. Herregud, jeg ser ikke om jeg kommer til å døde. Jeg tør ikke gå der etterpå, for han har ikke kontroll på den der og der. Å Gud, om jeg. Oi. Og hvis du blir troppet av den der og der, så er det ganske... Kommer du? Han er ikke sånn at han er veldig kurent på sammen. Det er et godt poeng som du gjør det blir. Ja, vi trenger ikke. Bare det godkjøpte er helt greit. Vi må finne ramme nå, finne en gammel fin ramme. Jeg må kjøpe det. Ja, vi skal ha sånn jakker på sånn. Ja, men hun har jo langt sånn kjempefine. Har du det? Ja, hun har kjempefine. Men du, den der prøver fra Østfold sist, den skal ikke komme til nettopp, resultatet. Og det synes jeg er rart. Få se. Oi! Jeg er så glad, nå er så lettet. Jeg er som nesten ikke fikk sove i natt.